Hejsan! Jag tänkte jag skulle läsa lite om Oddfellow, vad de står för. Ifrån boken Hemlig brorskap och okult religion. Oddfellow. Det är då religionsblandning också i Oddfellow. Kapitel 18 i den boken. Oddfellow. Det är en hemlig orden som öppet inrymmer och står för religionsblandning. Kristna, muslimer och judar är allesammans välkomna till att vara med i Oddfellow. Oddfellow är en hemlig orden som idag har 36 000 medlemmar i Sverige. Det finns också i Norge. Det finns dessutom en kvinnlig variant av Oddfellow som heter Rebecca-ordnen med cirka 80 000 medlemmar. Mens frimureriet ofte har fått omfattende kritikk, har Oddfellow ofte stått mer i skyggen. Men Oddfellow har dobbelt så mange medlemmer som den svenske frimurerorden, og er et ordensbroderskap for den vanlige mannen i gata. Religionsblandingen er fremtredende og tydelig i Oddfellow. Mange uttrykk er identisk med sentrale begrep i New Age. Prinsippene i Oddfellow er ellers de samme som i de andre ordensbrorskapene. Dødssymboler som hodeskaller og likkister er med i ritualene. Eder, beskvergelser og løfter om å ikke avsløre noe fra ordens hemmeligheter er også med. De sterke lojalitetene er der også. Den sterke lojaliteten mellom ordensbrødre og ordenssøstre er sentral. Og i ritualene anvendes bibelord og bibelfortellinger om lojalitet, vennskap og trofasthet overfor ordensbrødrene i Oddfellow. Det finnes syv forskjellige grader i Oddfellow. Først en innvielsesgrad og tre andre grader i en vanlig loge. Senere kan man gå videre og bli patriark. Som patriark kommer man gjennom ytterligere tre forskjellige grader. Tillegg kommer også de ritualene som man går gjennom for å bli forskjellige slags embetsmenn. Overmester, seremonimester, kapellan og så videre. Når man har en installasjon, når man bytter embetsmenn, har man alltid et spesielt rituale med den personen som skal ta over embetet. Her er det hemmelighetskremmeriet enda større. Dette ritualet skjer i en rom, og de andre logemedlemmer får ikke være med. Ritualene under innvielsesdagen, skal påminne kandidaten om, om det forgjengelige i det jordiske. Man skal minnes om dødens virkelighet, og lover at man aldri skal avsløre ordnens ritualer, seremonier, passord og håndtrykk. De symboler som anvendes i dette ritualet er det alt seende øye, et kjede med tre lenker og en hodeskalle med korslagte ben. Under innvielsen til første grad, vennskapens grad, skal kandidaten lære seg at alle mennesker på jord består av et broderskap, siden de kommer fra en og samme familie, Adam og Eva. Symbolet under dette ritualet er en pilbue med piler i, et kogger og en bunt med kvister. Ritualet under innvielsen til andre grad handler om den barmhjertige samaritan. Her anvendes denne lignelsen på ens forhold til broderskapet, nødvendigheten av å stille opp for hverandre i med- og motgang. Symboler som brukes i innvielsen til denne graden er en øks, et hjerte i en hånd, en globus, arken fra det gamle testamentet og slangen som ble løftet opp under ørkenvandringen. Under ritualene til tredje grad får kandidaten vite at samtlige prinsipper, ritualer og symboler i tidligere innvielser hadde sannheten som grunn. Han skal igjen svare bekreftende på at han aldri vil avsløre ordenens ritualer og hemmeligheter. Symbolene i dette ritualet er et sverd med en vektskål, en bibel, en likkiste og et timeglass. Kandidaten lærer seg at sannheten iblant formidles mer effektivt gjennom symboler enn gjennom ord. Den som vil fortsette å avansere i Oddfellow og få del i større innsikt om sannheten, kan senere bli patriark. Under innvielsesgraden til patriark må kandidaten blant annet legge seg på et alter og spille Isak, som Abraham skulle offre på berget Moria.
Personen som spiller Abraham, eller ypperstepresten, løfter en kniv over kandidaten, men stanses av en røst akkurat når han skal til å stikke kniven i Isak. I slutten av innvielsesseremonien til denne graden får kandidaten vite hva symbolene og ritualene i gradsinnvielsen betyr. Nøkkelordet i det andre gradsgivningsritualet som patriark er toleranse. Man lærer seg å ta hensyn til fremmede personer og til deres religioner. Man oppfordres til å vise toleranse mot fremmede raser og mot fremmede religioner. Alle mennesker er jo med i samme brorskap og medlemmer i samme familie. Ritualen taler om en tid der alle mennesker og alle religioner skal virke sammen for brorskap og toleranse. Det siste gradgivingsritualet forestiller en reise gjennom livet, med farer og trange passasjer. Kandidaten har med seg en veileder som hjelper ham til å finne fram. Dette gradgivingsritualet kan sammenlignes med Akasiens vei i frimureriet, der man går forbi likkister og hodeskaller på en reise gjennom livet. Symboler under denne seremonien er blant annet steintavler, korset og halvmånen. Her snakkes det åpent om religionsblanding mellom jødedom, kristendom og islam. Steintavlene og budene sies å være felles grunn for jøder, kristne og muslimer. Korset representerer den kristne troen, mens halvmånen står for den muslimske oppfatningen. Så her har vi det igjen. Innblanding av muslimsk tro. Det var blant annet religionsblandingen som gjorde at sognepresten Gisela Petra Vinton forlot Odd Fellows kvinnelige variant, Rebekka Ordnen. Mange bruker kristne begrep uten å gi dem noe som helst innhold, sier hun. Gisela Petra Vinton er sogneprest i Nottebakks menighet i Vaksjø sogn, dit hun kom etter å ha vært kapellan i sentrale Stockholm. Det var i Stockholm at hun ble kjent med Rebekka Ordnen, den kvinnelige varianten av Odd Fellow. Hun traff en meget elskverdig kvinne som undret på om ikke hun ville egne seg som medlem i Rebekka-ordenen. Et år senere var hun med på et informasjonsmøte om Odd Fellow. Møtet fortalte meg ikke spesielt mye, forteller Gisela Petra Vinton. Jeg hadde bodd utenlands i en periode, reist en hel del og blant annet studert religionshistorie. Derfor ble jeg fascinert av Odd Fellow, ikke minst med tanke på det globale aspektet, som ble så sterkt fremhevet. Jeg hadde den innstillingen at så lenge arbeidet i losjen ikke stred imot min kristne tro, skulle jeg kunne være lojal. Jeg ble etter hvert innviet. Det var naturligvis litt merkelig å avgi løfte til noe man ikke visste hva var. Man lovet at man aldri skulle avsløre noe som ordenens hemmelige ritualer, uskrevne lover eller interne arbeid. Etter hvert oppdaget Gisela Petra Vinton at ritualene inneholdt innslag som sto i sterk motsetning til hennes kristne tro. Man brukte bibelord uten å gi dem noe som helst innhold. Man ga hele tiden doble budskap. Man brukte bibelske begrep som kjærlighet og sannhet, men det handlet ikke om dette i praksis. Det viktigste var det ytre, ritualene og etterpå litt god mat og et glass vin. Iblant var det rene parodien. Samtidig som man brukte begrep som kjærlighet og sannhet, var det en intens maktkamp innenfor og utenfor ordenslivet. Siden hun forlot ordenen for noen år siden, er det ingen som har tatt kontakt med henne. Hun betraktes mer eller mindre som død, samtidig som mange sikkert ble glad for at hun gikk ut. Hun var ubehagelig å ha med å gjøre, fordi hun stilte så mange spørsmål, noe som gjorde at ledelsen ville bli kvitt henne. For noen svar på spørsmålene fikk hun ikke. Jeg besøkte derfor ca. 40 forskjellige losjer i Sverige, Danmark, Norge, på Island og i USA, der jeg også besøkte Storlosjen. Etter alle disse besøkene var man enda mindre interessert i å snakke med henne. Årsaken var antagelig at man ikke ville avsløre sin egen uvitenhet, som er svært stor. Med den kunnskap Gisela Petra Vinton har i dag, mener hun at det er helt uforenlig med den kristne troen å være med i Odd Fellow. Det går absolutt ikke an å være en levende bekjennende kristen, og samtidig være med i Odd Fellow, sier hun bestemt.
I Oddfellow tar man for seg kristen begrep på en uverdig og uforsiktig måte. Man misbruker Guds ord, som brukes kun for å forskjønne stemningen i losjearbeidet. Bibelsitatene blir en ytre kosmetikk. Man går aldri på dypet med budskapet i ordet, noe som nærmest er sofistikert ondskap. Sofistikert ondskap. Jeg forsto ikke til å begynne med at dette var noe som jeg virkelig satt fast i, for det gjorde jeg nemlig. Det var først etter en radikal fornyelse i mitt åndelige liv, med bønn og håndspåleggelse, at jeg ble virkelig fri til igjen å leve i åndens frihet. Jeg fikk frasi meg disse sakene, og først da forsto jeg at jeg hadde inngått denne pakten med mørket. Oddfellow er nesten farligere enn frimureriet, siden Oddfellow ikke er blitt rammet av den samme kritikken som frimureriet. Man har liksom kunnet gjemme seg bak frimurene. Gisela Petra Vinten har minner fra flere minnesamvær etter avdøde ordensmedlemmer. Det var bare mørkt og tomt. Man beskrev hendelsen som en slokket flamme, eller et blad som er falt til jorden. I en Oddfellow-avis beskriver en bror hvordan han en gang skal stå som mottaker innenfor den evige overmesteren. Den evige overmesterne, forteller Gisela Petra og Vinton. Vi ser på Oddfellow som mannen på gatas frimurerloge. Uskyldig i det ytre, men helt gjennom farlig, ut ifra et kristent perspektiv. Hun påpeker at det eneste kravet for å bli medlem i, ifølge Oddfellows egne informasjon, er at man tror på et høyere vesen, verdensaltets skaper og oppholder. Vinton synes at religionsblandingen er tydelig, og fremtredende i Oddfellow. Ritualene består av et oppkok av forskjellige ideer og tradisjoner, der hver og en kan plassere inn sin egen tro. Både kristne, jøder og muslimer kan være med. I innvielsen til den siste graden som patriark er det symboler både for jøder, muslimer og kristne. Nå er hun altså fri, og advarer andre kristne på det sterkeste imot Oddfellow. Kristne har ingenting der å gjøre, og bør overhodet ikke ha noe som helst med Oddfellow å gjøre. Tenk på det om du treffer på denne ordenen. Fly fra mørket og be om Jesu beskyttelse, avslutter sogneprest Gisela Vinton. Så vi kan høre her at Oddfellow også står for religionsblanding og er like farlig som frimureriet. De driver på med okkulte seremonier, de også. I den forbindelse så kan du høre på eks-frimurere, den videoen jeg har om eks-frimurere. Og der snakker også en mann fra Oddfellow om losjen. Takk for nå.